I denne videoen skal vi se på konstruksjon av 60 graders vinkel. Og konstruksjon så mener vi en tegning utført med passer og linjal. Og du har sikkert sett disse tegningene her. Her er konstruert en blomst ved hjelp av passer. Kanskje du har sett en sånn. Den er laget ved at man lager en sirkel, og så bruker man samme åpningen på passeren, og så setter man ned passeren der som nye punktene oppstår. Sånn. Så her er et nytt punkt der. Så lager man en sirkel der, og så blir det et nytt punkt der, og så setter man et punkt, en sirkel der, og til slutt så da har man disse denne blomsten i midten, som man kanskje ser her. Hvis man nå setter litt tydelige punkter der så de krysser hverandre rundt den opprinnelige sirkelen, rundt her, og lager streker mellom de gjennom sentrum, så kan man se at denne sirkelen her er delt inn i 6 sektorer, som til sammen er 60 grader hver. Og det kan vi se på at en hel sirkel er 360 grader. Du deler det på i 6 deler, så får du at hver del er 60 grader. Så den er 60, da får du 60 grader er der. Og den er 60, da får du 120 grader der. Pluss 60 grader, det er pluss her da. Da får du 180 grader der. Pluss 60 grader til, da får du 240 grader her på det punktet. Pluss 60 grader til, da får du 300 grader. Og så pluss 60, så får du 360 grader. Eller 0 grader da, hvis det hadde startet. Det kan du regne på. Nå regnet jeg raskt igjennom og vet at det blir sånn. Det kan du selvfølgelig regne på selv. Og det betyr at hvis du tar passeren her, så trenger man på en måte ikke lage hele blomsten for å lage en 60 graders vinkel. Man trenger ikke hele, man kan det holder med det punktet der. Da har man et punkt der, et punkt der, et punkt der. Så kan man da lage den vinkelen der. Så da er det 60 grader. Det betyr at man trenger ikke hele den rundt for å klare det, og heller ikke hele den der. Så da er vi kommet til hvordan man lager en 60 graders vinkel. Man lager først en rett linje, så setter man et punkt, setter passeren i punktet der og lager en sirkelbue, og man trenger ikke hele det holdet med der man vet at man kan forbi 60. Så setter man passeren i det punktet som skapes ved at man krysser linjen der, og så lager man en bue. Man trenger ikke hele sirkelbuen, man trenger bare det der man krysser buen der, og da har man et nytt punkt der. Da har du to punkter, og da kan du lage en rett linje fra sentrum ut forbi der man krysser. Da har du 60 graders vinkel. Denne her videoen her kan du kikke på et par ganger. Sånn som dette lager man en 60 graders vinkel. Resten av videoen handler litt om hvorfor det blir sånn. Øv litt på dette her. Lykke til!